Mitt navn er Mine, og jeg er veldig nysgjerrig på det nye koronaviruset som blir skrevet om overalt, så jeg har tatt meg en tur hit til Helsedirektoratet. Helen, du som er lege, hva er egentlig koronaviruset? Et koronavirus er en gruppe virus, som det er mange av. Og det som vi snakker om nå, det er et nytt virus. Det har fått navnet sitt fordi at når man ser på det i mikroskop, så ser man sånne små tagger, så det ser ut som en krone. Og korona, det er krone på latin. Er korona farlig? Viruset er nytt, så derfor så vet vi ikke helt hvor farlig det er. Men det vi ser er at de som blir alvorlig syke, det er de som er eldre og har andre sykdommer fra før. Og det gjør at vi prøver å unngå at smitten brer seg. Men hvis koronaviruset ikke er så veldig farlig, hvorfor dør så mange av det da? Det er ikke sånn at det er veldig mange som dør, og særlig så vet vi at risikoen for å dø, den er veldig liten for barn og unge. Men nå er det sånn at det er veldig mange som er smittet, så derfor så er det en del som dør. På skolen, hvis noen hoster, kan jeg bli smittet da, for eksempel? Nei, sannsynligvis ikke, for hvis det er noen som har korona, så er de antageligvis holdt hjemme. Men det er riktig at det smitter via hosting eller nysing, akkurat som ved vanlig forkjølelse. Hva kan jeg gjøre for å ikke bli smittet da? Ja, det er et godt spørsmål. Det smitter altså via det som vi kaller dråpesmitte, via hosting eller nysing. Så det du skal gjøre da, det er at du skal vaske hendene dine ofte, og hvis ikke du har mulighet til å vaske de, bruke antibac. Og hvis du selv hoster eller nyser, så må du gjøre det helst i et papirlommetørkle eller i albuen. Men jeg har lest at det ikke er lurt å hoste i albuen. Det veldig mange gjør sånn litt sånn spontant, hvis man nyser eller hoster, det er å bruke hendene opp i ansiktet. Det er det dummeste. Hvis du gjør det, så må du vaske deg veldig fort. Det nest beste er å gjøre det i albuekroken, men det aller beste er hvis du har papirlommetørkle med deg, bruker det, kaster det, og så vasker hendene. Hva skal jeg gjøre om jeg tror at jeg blir smittet? Hvis du føler deg syk, eller du har vært et sted hvor det er smitte, eller kanskje vært i nærheten av noen som er syk, så må du få en voksen til å ringe til lege. Hva hvis legen sier at jeg har koronavirus da? Hva skjer da? Hvis det er alvorlig, så blir du lagt inn på sykehus. Men de fleste blir jo ikke alvorlig syk, så de kan være hjemme. Og da er det sånn at noen kommer hjem til deg for å teste, og også ringe hver dag for å følge opp hvordan det går. Og så er det veldig viktig at man holder seg inne i huset for ikke å spre smitte, og også at hele familien er hjemme. Noen ganger så får jeg deksler fra Kina. Kan jeg bli smittet av de dekslene da? Nei, det tror vi ikke. Og det er fordi at det tar så lang tid fra det blir pakket i Kina til det kommer til Norge. Så da er nok viruset død. Men Hermine, skjønner du mer og kan du mer om koronavirus nå? Ja, jeg har lært at koronavirus virker ikke så veldig farlig for barn og unge, men det er fortsatt viktig at vi hjelper til med å ikke spre dette koronaviruset. Bra!